velkommen tilbake til en video her på vår kanal. I dag så sitter jeg her alene igjen, og sånn situasjonen er nå, så kan ikke jeg bytte møtes. Vi begge er hjemme i Uvdal hos foreldrene våre, men likevel så ja, kan vi rett og slett ikke møtes, fordi jeg har vært syk. Og jeg føler det blir litt uforsvarlig å egentlig møte noen som helst, om jeg gjør det da, fordi jeg har vært syk som sagt, og ingen vet hva det er. Men med den videoen her da, så tenkte jeg i hvert fall å sminke meg og ha en life update, hvor jeg liksom kombinerer det litt med både sminke meg og snakke om alt som har skjedd i det siste. Jeg føler ikke dere er helt oppdatert på det, kanskje. Jeg drikker litt kombucha forresten. Med bringebærsmak. Så jeg tenkte egentlig bare å oppdatere dere litt da. Samtidig som dere får se litt av min sminkerutine. Jeg kan ikke få sette i gang. Dette er tredje gang jeg sminker meg på en måned. Jeg sminker meg nesten ikke i det hele tatt. Og det er egentlig fordi jeg ikke skal noe. Føles alltid veldig rart å sminke seg. Jeg begynner i hvert fall med den foundationen her. Og den er kanskje litt mørk for meg nå. For jeg har ikke brukt selvblunding på kjempe lenge. Men her er det eneste jeg har. Så vi får bare blende litt ekstra på halsen. Ja, og den er fra... Det er Fit Me Foundation. Fra Maybelline. Men jo. Hva som har skjedd i det siste? Etter at skolene stengte, så dro jeg hjem til Uvdal. Jeg bor jo egentlig på Hybel Arena, så det hadde blitt veldig ensomt å være helt alene. Så derfor så dro jeg hjem, og jeg ble også syk i tillegg. Så da brukte jeg egentlig de første ukene på å bare være skikkelig syk hjemme. Skikkelig luftveisproblemer og sliter med å puste, og jeg hostet helt ekstremt. Nå har det gitt seg da. Merker fortsatt litt liksom, at jeg hoster litt, men det er virkelig ikke så ille som det var, så det er utrolig deilig. Så jeg har egentlig bare vært inne og hatt hjemmeskolen. Jeg har også gått glipp av veldig mye på skolen, fordi jeg har vært så sliten. Så jeg tror jeg var borte fra skolen i 2 uker eller noe. Altså jeg har hatt egentlig en uke med hjemmeskole da, det har jeg alltid hatt. Men jeg har likevel fått gjort alt sånn innleveringer og sånn som jeg har måttet. Det er veldig digg nå da, som jeg påskar i hvert fall, at jeg vet at jeg ikke har noe jeg liksom må ta igjen. Jeg har hatt skikkelig mye på skolen de ukene her. Så hvis jeg har vært hjemme, så har jeg skrevet en hel fordypningsoppgave fra scratch. Og jeg har hatt et kunstprosjekt. Og jeg skulle lage et bilde. Og så har jeg hatt norsk tentamen hjemmefra. Og en historieinnlevering. Det har vært veldig mye da. Og i tillegg masse sånne små innleveringer. I tillegg til det. Concealeren min, det er også en Fit Me concealer. Den er snart tom. Etter jeg har tatt på concealer, så bare setter jeg det hele med et pudder fra Rimmel. Men ja, hva annet har jeg egentlig gjort mens jeg har vært hjemme? Bortsett fra skolen. Jeg har ommøblert rommet mitt. Noen av dere kanskje ser det. Fordi til vanlig så har pulten min stått her. Det er jo egentlig dere som har fulgt oss lengst som kanskje kjenner igjen det, men... Vi har i hvert fall ommøblert rommet mitt. Hadde vært litt gøy om jeg kunne vise det på YouTube. Om dere har lyst til å se en roomtour av rommet mitt hjemme. Bare å si ifra. Så kan jeg kanskje ordne det. Og så... Jeg har sett mye på YouTube. Jeg og mamma har begynt å se på Harry Potter. For jeg har faktisk aldri sett noen av de filmene. Og det har jeg fått litt hate for da. Og det forstår jeg jo. Alle har jo sett de filmene. Men nå har vi i hvert fall begynt da, vi er ferdige med den første filmen. Det håper vi klarer å se ferdig alle.
Det er veldig sånn fantasy-filmer, men, og det er ikke helt min cup of tea, men jeg vet ikke, det er veldig koselig å se på det. Og nå har man har jo faktisk tid til å gjøre alle de greiene der som man aldri ville gjort ellers, og jeg synes egentlig det er litt deilig å bare være hjemme, og man lever liksom i en liten boble da. Blushen jeg bruker er fra Freya, og det er en helt sånn rosa blush. Det er så vanskelig å liksom holde samtalen i gang på en måte, eller sånn foran kamera, fordi man er liksom bare en person, og så det er liksom ikke noe driv hvis jeg ikke lager det på en måte. Jeg blir liksom stressa. Merker veldig godt at jeg er alene foran kamera. Jeg hadde jo min egen YouTube-kanal tidligere. Det var egentlig bare fordi i starten så var Birte så imot å poste vlogger og sånne ting som jeg likte å lage da. Så da hun ville vel mest ha sånn sit-down-videoer. Så derfor lagde jeg min egen, og lagde vlogger og sminkevideoer sånn på den. Men nå da, de siste årene så har hun blitt mye mer sånn, synes at det er gøy å lage hun også, tror jeg. Så derfor lager vi vlogger og sånn, hver for oss. Og ja, har litt mer variert innhold nå. Det er vel egentlig derfor jeg ikke bruker min egen YouTube-kanal. Men det ligger veldig mange videoer inne der fortsatt. Det ligger litt sånn room tours og vlogger og sånne ting, om dere synes det er spennende å se på. Den heter Madeleine Stensrud. Nå fyller jeg bare inn bryna mine med Anastasia Deep Brow i fargen Chocolate. Jeg nappa og voksa bryna mine for første gang for noen, en måned siden eller noe sånt kanskje. Jeg gjorde det sammen med, eller på likt mens jeg klippte håret mitt kort. Det har jeg heller ikke snakket noe med om, at jeg har klippet meg kort. Det har sikkert fått det med dere da, men jeg gjorde i hvert fall det. Men det var så mye enklere å fylle inn bryna sine etter at de var sånn ordentlig farget. Så jeg savner det skikkelig. Og apropos håret mitt, så jeg innsett etter at jeg har klippet meg at jeg, det er ikke meg, ass. Nei, jeg er en person som skal ha langt hår. Jeg synes det er mye mer meg, og det føles så ulikt meg å ha så kort hår som jeg har nå. Så det er helt greit, det kommer til å vokse ut igjen. Jeg angrer jo ikke i det hele tatt på at jeg gjorde det. Men det bare, jeg vet ikke, det føles ikke som meg. Egentlig. Nå tok jeg litt brow gel på bryna mine. For å bare, jeg har ganske lange bryn, så jeg liker å børste det litt sånn oppover for å få sånn feathery effekt, eller hva man sier. Så skal jeg ta opp litt highlighter. Den jeg bruker nå er fra Ofra, og den er faktisk helt ekstremt bra. Jeg tror det er den beste highlighteren jeg har. Den ser sånn her ut. Den er helt sykt fin. Jeg håper jeg er i fokus. Jeg synes det er så vanskelig. Men ja, jeg har ikke sett noen av vennene mine på sånn en måned, tre uker. Jeg har ikke sett noen siden jeg kom hjem hit, og det var den dagen skolen stengte, da dro jeg rett hit. Og så har jeg ikke sett Peter på over en måned, og det er skikkelig, skikkelig rart. Han dro ut til Nederland. Hvis dere så forrige video, så filmet jeg at de hadde en sånn, at de spilte på TV i Nederland. Og etter at de kom hjem fra Nederland, så måtte de jo sitte i karantene i to uker. Så
så Peter satt i karantene i 2 uker. Og jeg lå hjemme og var syk, så jeg kunne ikke dra noe sted uansett. Pluss at Uda er jo veldig langt borte fra der Peter bor. Så jeg tror vi er sånn 4 timer unna hverandre. 3-4. Så det er litt vanskelig å få møttes, men vi facetimer veldig mye da, og så har vi begynt å se på Tiger King sammen på Netflix. Det vil jeg virkelig anbefale forresten, det er helt sjukt. Jeg synes det er veldig interessant og rart. Men det vi gjør da er at i hvert fall begge er på FaceTime, og så setter vi på liksom serien helt på likt. Og så bare har jeg en AirPod, og så ja. Men det er veldig koselig da. Det er bedre enn ingenting. Rett og slett. Så man får gjøre det beste ut av det. Men sånn ellers, bortsett fra det, så synes ikke jeg at det er noe. Jeg trives å være hjemme. Jeg savner veldig å jobbe. Jeg jobber jo egentlig på Carlings, men jeg har blitt permittert. Det er veldig kjedelig. Jeg savner å møte folk hver dag og være sosial og hjelpe folk med å finne de perfekte jeansa. Så å jobbe på Carlings, det savner jeg skikkelig. Så savner jeg liksom det å sitte i et klasserom også, men nettskole går egentlig greit. Det er så mye friere. Og jeg får så mye mer tid. I det siste så har jeg begynt å bli skikkelig flink på skincare-rutinen min. Og liksom virkelig opprettholde den da, hver morgen og hver kveld. Nå brukte jeg min favorittmaskara fra Max Factor, False Lash Effect. Men oppå den så skal jeg bruke Kaja sin Space Intense Mascara, og den er også min favorittmaskara nå. For jeg elsker den. Børsten er veldig, ja, dere ser, veldig sånn tjukk. Men jeg elsker resultatet jeg får av den maskaren her. Sånn. Det er faktisk en liquid lipstick som jeg liker, som er fra Freya. Jeg bruker egentlig ikke det. Jeg bruker aldri leppprodukter bortsett fra leppomade. Men den her liker jeg. Og den er i fargen, eller det er, jeg vet ikke. Unnskyld. Men jeg tar bare bittelitt, og det tar bare litt på midten sånn. Ja, og så bare smører jeg det ut med hendene. Sånn her ble det. Jeg håper at dere likte den videoen her. Selv om det, jeg synes det er litt rart, litt kleint, å spille en video alene. Det er bare uvant. Eller i hvert fall sånn sit-down-videoer. Vlogger går fint, fordi da er man liksom, tar man opp kamera liksom på forskjellige tidspunkt. Nå sitter jeg liksom bare her, og jeg må liksom underholde på noen måte. For at folk skal ville se på. Jeg føler jeg litt mer sånn presset situasjon på en måte da. Men jeg håper i hvert fall at dere likte den sminkevideoen / life-updaten her. Det er veldig fint å kunne snakke til dere igjen. Og ja, få oppdatert dere da, så dere skjønner litt hva som skjer til dere som bryr dere om det. Gjerne kom med forslag til hva vi kan poste fremover, hva er for oss. Fordi det kan være litt vanskelig å liksom komme på når man er alene. Vi kan liksom ikke ha challenges eller storytimes når vi ikke er sammen. Eller vi kan jo det, men det blir liksom litt kjedeligere. Så jeg setter veldig stor pris på forslag. Om du likte videoen, så hadde jeg satt skikkelig stor pris på om du trykket en tommel opp eller kommenterte. Og jeg blir også skikkelig glad for alle som har lyst til å abonnere på kanalen vår. Ha det!